Jeg skulle ønske jeg kunne skrive noen vakre ord om deg. Et vers som vil trøste deg på julaften, når bylysene virker fjernere enn før. Når hjertet brenner, og du ikke ser enda på det hele. Jeg skulle ønske jeg sa det jeg var ment å si. Det som allerede stod skrevet i stjernene. Etter vi sa farvel, beit angeren seg hardt fast. Hjertet det banka i takt med stegene som førte meg milevis unna deg. Når du går ombord på T-banen og jeg prøver å søke ly fra regnets fall. Skulle jeg blitt med, tatt sjanser og risikert alt, mine vakre ord usagt, dem du aldri fikk høre, dem du aldri fikk, når vår tid var omme, alt annet er tapt.